Hei og velkommen i studio til oss i Åpne dører. Vi i den tida på året der World Watch List, altså rapporten for forfølgelse av kristne i det året som har gått, høyt oppe hos oss. Derfor så får også dere som ser på litt innblikk i det nå i januar og februar. Før vi går til studio, jeg har med Morten Askeland. Tusen takk. Hei, hei. Som vanlig. Ja. Ja, i vårt nye studio. Mm. Det er World Watch List fortsatt. Ja, men det er bra. Den er veldig viktig. Det er den ledende rapporten i verden på dette området, så det er utrolig viktig at det kommer fram og blir snakket om. Mm. Før vi går videre, så skal vi se topp fem, altså de fem landene som ligger øverst på denne forferdelige lista. Kristne blir sett på som fiender av staten. De lever under ekstrem press i en krigszone. De blir jaktet på og står overfor ytterligere forfølgelse under Taliban. Hvert år lanserer Åpne dører World Watch List, en liste over de 50 landene hvor det farligst å leve ut sin kristne tro. Dette de fem landene hvor kristne blir mest forfulgt. Nummer 5. Jemen. Et farlig sted å være kristen. Landet preget av humanitær krise, og nødhjelp blir hovedsakelig distribuert til hengivne muslimer gjennom lokale moskeer. Kristne en sårbar gruppe. De blir sett på som vantro og står overfor daglig diskriminering. De fleste utenlandske kristne har forlatt landet. All dissens blir brutalt slått ned på og kan føre til fengsling, tortur og det som verre Hovedårsaken til at Jemen har steget til femteplass på årets World Watch List økningen i rapportert vold mot kristne. Nummer 4. Libya. Selv om den politiske situasjonen har stabilisert seg noe, Libya fortsatt preget av anarki. Kristne spesielt sårbare, og presset og volden mot dem ekstremt høy. Den militære konflikten i Libya bidrar til å spre islamistenes innflytelse. Lovløshet har gjort kristne sårbare for fiendtlighet og angrep fra ekstremister, til og med fra sin egen familie. Nummer 3. Somalia. Alle kristne i landet konvertitter fra islam. De står i fare for å bli drept av ekstremister. Klanledere, eldste og familiemedlemmer overvåker enhver bevegelse til dem som mistenkes for å være kristne. Landet preget av en endeløs borgerkrig, og Talibans nylige maktovertakelse i Afghanistan har gitt fornyet frimodighet til den islamistiske terrorgruppen Al-Shabaab. Nummer 2. Nord-Korea. Kristne blir sett på som statens fiender. Regimet med lederen Kim Jong-un i spissen har ikke endret syn. Selv om landet for første gang på 20 år ikke lenger topper World Watch List, forfølgelsen som kristne står overfor stadig like ille. Landets leder og hans forfedre blir dyrket som guder. En håndfull kirker finnes bare som utstilling, for å gi inntrykk av religionsfrihet. I virkeligheten det både ulovlig og farlig å eie en bibel. Den nye antireaksjonære tankeloven har ført til at enda flere kristne har blitt arrestert og huskirker stengt. Enhver innbygger som identifiseres som kristen står overfor arrestasjon, tortur, tvangsarbeid og død i en av landets mange brutale arbeidsleire. Andre familiemedlemmer blir ofte arrestert sammen med dem. Nummer 1. Afghanistan. Talibans maktovertakelse har forsterket en tendens som også var der da internasjonale tropper fortsatt var i landet. Forfølgelsen av kristne i Afghanistan blir verre. Taliban sporer opp kristne. Nesten alle troende i Afghanistan har muslimsk bakgrunn. De står i stor fare for å bli drept av Taliban eller sin egen familie på grunn av sin nye tro. Det finnes ingen offisiell kirkebygning i landet. Men undergrunnskirken fast bestemt på å overleve. Nord-Korea har lagt på topp i 20 år, men i år så ligger altså Afghanistan på topp. Ja, det noe helt nytt. Og det fordi at situasjonen blitt så ille i Afghanistan. Nord-Korea har blitt verre, men likevel så har nå Afghanistan nummer 1 på grunn av ekstreme
vilkår for kristne der i landet. Og der er også andre endringer i listen og trender som vi leser ut av vår rapport, som vi løfter fram i medier og til politikerne våre. Ja. Så vi er veldig glad for at vi har fått flere politikere og andre til å være med og kommentere rapporten. For det er utrolig flott at samfunnet blir litt engasjert i denne rapporten. Og det er jo kjempeviktig at våre politikere vet hva som skjer med over 360 millioner kristne verden over. Helt sant. I år så fikk vi nestleder i Venstre, Abid Raja. Ja. Og partileder i KrF, Olaug Bollestad. Og til å være med og kommentere funnene, pluss en som du, Morten, har fulgt litt. Ja, som er utenrikspolitisk forsker, som heter Asle Toje, som har god peiling på disse tingene her. Ja. Vi har fått spørsmål om hvorfor vi har en muslim til å kommentere det. Det er jo da Abid Raja, og det er egentlig et greit spørsmål. Men vi tenker det at om folk har en annen religiøs tilhørighet, eller om de tilhører politiske retninger som ikke vi helt står for kanskje selv, så er det utrolig bra at de også blir engasjert for trosfrihet. Og det er veldig bra at altså vi er opptatt av trosfrihet generelt, og så er jo vår hovedarena likevel det kristne som er forfulgt. Det er det vi har kompetanse på, og er særlig dyktig på. Men vi mener jo at ingen skal bli forfulgt for sin tro. Og vi mener også at det er veldig bra at muslimer er inne også og snakker om at ingen skal forfølges for sin tro, heller ikke kristne. Og han har kanskje muligheten til å nå inn i helt andre miljøer enn vi har muligheten til. Selv så hilste på han utenfor Oslo Domkirke i forbindelse med fakkeltog for forfulgte. Ja. Så det virker som et veldig ekte engasjement. Ja. Han har også startet et minoritetsforum. Et parlamentarikernettverk, hvor de er opptatt av å lære parlamentarikere i hele verden om viktigheten av trosfrihet. Og han gjør en god jobb der, og de prøver å samle en del parlamentarikere i Oxford en gang i året for å få undervisning om hva som er fornuftig tenkning rundt trosfrihet generelt. Og der er det også folk fra KrF som har vært med i og støtte og drive det nettverket. Sånn at det er bra at dette skjer, og at det skjer i flere land omkring i verden. Og vi er glad for at vi kan bidra til norske politikere med informasjon om forholdene for forfulgte kristne rundt i verden. Nå skal vi se kommentaren fra Abid Raja, Ola Bollestad og Asle Toje i den rekkefølgen. Kjære alle sammen. Kjære Åpne Dører, tusen takk til Åpne Dører, til Open Doors International, som publiserer World Watch List. Dette er jo da 29. gang man gjør dette. Med det så får vi de faktiske tallene, fakta, oversikt over hvordan det er for kristne verden over, hvordan det står til med religionsfriheten i alle verdens hjørner. Vi får dette presentert på en saklig og faktabasert måte, slik at man kan både ha oversikt over hva som skjer, vite hva som skjer, men også at man kan følge opp det med ulike politiske tiltak fra de ulike landene. Dessverre har jo utviklingen hva gjelder religionsfrihet gått i feil retning. Det har vi jo sett over tid. Det har jo både dere dokumentert, tusen takk for den innsatsen, men det har også andre dokumentert, som Pew Research, som jo har vist over tid at religionsfrihet, det minsker, religionsforfølgelse, det øker i mange land. Og vi ser nå at under pandemien så har også religionsfriheten minket, forfølgelsen økt, og flere land har også brukt koronasituasjonen aktivt for å stenge ned kirker, stenge ned religiøse minoriteters adgang til sine tilbedelsesteder. Forfølgelsen har økt, og selv om pandemien har gått tilbake, og man har åpnet opp resten av samfunnet, så ser vi eksempler på land som allikevel holder kirker og andre gudshus stengt, fordi at man i utgangspunktet ikke ønsker disse religiøse retningene velkommen i sitt land. Særlig urovekkende er det jo
utviklingen i Afghanistan, som jo var ille fra før, men ble forsterket og forferdelig under den nye situasjonen med Taliban som har tatt over, og vi vet hvordan forfølgelsen for kristne har vært før, og nå vet vi det også gjennom dokumentasjonen som Åpne dører gir oss gjennom denne rapporten. To av verdens største land, mest befolkningsrike land, står høyt på denne lista. India fremdeles på 10. plass, Kina fremdeles på 17. plass. Det er svært urovekkende også når begrepet som handler om din nasjonale identitet, at det knyttes opp til en religiøs retning, og slik vi også så eksempler av det, at det får grove overtramp, slik vi så for eksempel senest denne jula som var i flere land. I mitt virke som stortingsrepresentant tidligere, så startet jeg en internasjonal bevegelse for religionsfrihet. Det startet her på Stortinget i 2014, hvor vi tilrettela for at noen land kom sammen her, stortingsrepresentanter fra noen land, og vi signerte da en erklæring om at vi ville jobbe for at det skulle bli økt religionsfrihet i verden. Det ble startskuddet for at International Panel of Parliamentarians, IPP Forb, ble grunnlagt. Dere kjenner Ed Brown, han var en pådriver og med oss fra starten av. Vi fikk god drahjelp av mange organisasjoner også her i Norge. Åpne dører har vært en viktig organisasjon for oss også å ha samarbeid med. Den organisasjonen som, eller det nettverket av parlamentarikere som vi grunnla her, som jeg tok initiativ til, det vokste seg jo til 70 land, og vi arrangerte mange konferanser verden over før pandemien traff. Det arbeidet har jo også blitt svært vanskelig grunnet pandemien. Jeg håper jo at det arbeidet kan nå fortsette, nå som vi forhåpentligvis er på vei ut av pandemien, og vi vet at tilbakeslagene for religiøse minoriteter har blitt stor. Det gjelder kristne, det gjelder også buddhister, det gjelder også muslimer, det gjelder også andre religiøse grupper, særlig da også de som konverterer. Vi vet at dette her er kontroversielt, krevende og vanskelig i svært mange land. Jeg er veldig glad for at dere fortsetter å jobbe for dette. Vi vet at religion, trosfrihet, retten til å tro, retten til å skifte tro, retten til ikke å ha tro, disse helt grunnleggende rettighetene som vi tar for gitt i Norge, de er så essensielt viktige for menneskenes frihet, at du har rett til å tenke, tro, og utføre og følge din religion slik du selv ønsker, din trosfrihet. Den er viktig for menneskene. Det skaper samhold, skaper fellesskap, men det gir også veldig mye til hvert enkelt individ. Så blir allikevel den troen så uhyggelig når den brukes som et verktøy for å undertrykke andre religiøse minoriteter i ulike land. Oversikten har dere laget. Tallene er helt forferdelige. Det er også en påminnelse til oss som bor i frie land, at vi har et arbeid å gjøre. Dere har arbeid å gjøre, vi har arbeid å gjøre, hele politiske Norge og ulike regjeringer i de ulike landene og verden har arbeid å gjøre foran oss. Jeg er veldig glad for at dere gjør den jobben. Jeg ser frem til fortsatt godt samarbeid. Takk for den rapporten dere har laget. Takk for at dere bringer den rapporten ut. Og det er en viktig påminnelse om at vi står overfor store utfordringer, og de mest grunnleggende frihetene som vi tar helt for gitt i Norge, de rett og slett finnes ikke andre steder, og folk blir forfulgt, fengslet og drept på grunn av sin religion og sin tros, på grunn av sin tros og manglende trosfrihet. Takk skal dere ha, og jeg håper dere får en god lansering med rapporten, og at deres arbeid, det gir at det bærer frukter, slik at det bidrar til å skape økt frihet for alle trosretninger. Takk skal dere ha. Hver dag så blir 16 mennesker drept for sin kristne tro. Hver uke blir 98 kjerker ødelagt eller stengt ned, og hver måned blir 514 kristne urettmessig fengslet for sin tro. Vi er heldige som bor i Norge, hvor vi kan tro på det vi vil, men for så mange kristne er ikke det virkeligheten. I dag legger Åpne dører fram undersøkelsen World Watch List. Undersøkelsen beskriver situasjonen til forfulgte kristne over hele verden, og funnene uroer meg. I tillegg til tallene jeg nevnte, viser undersøkelsen et sjokkerende høyt antall forfulgte kristne. 360 millioner kristne opplever nå svært høy eller ekstremt høy grad av forfølgelse
og diskriminering. Det høyeste nivået siden første gang undersøkelsen ble publisert i 1993. Autoritære regimer har brukt pandemihåndtering som unnskyldning til å diskriminere og forfølge kristne. I land som Qatar, Myanmar, Malaysia og Kina har kirker blitt nektet og åpnet etter nedstengning. Dette er helt forferdelig og viser at kampen for trosfrihet er viktigere enn noen gang. De siste årene har KrF bidratt til at vi har tidoblet budsjettet til arbeid med tros- og livssynsfrihet, både gjennom Utenriksdepartementet og Norad. Det er jeg stolt av. Men det uroer meg at noe av det første den nye regjeringen gjorde, var å kutte i pengene som skal gå til å styrke menneskerettighetene. Jeg håper og forventer at kuttet ikke går utover Norges kamp for trosfrihet globalt. Det har verdens forfulgte truende rett og slett ikke råd til. Asle Toje, utenrikspolitisk forsker og nestleder i Nobelkomiteen. Velkommen. Takk så mye. Du har nå sett gjennom årets rapport. Hvilke umiddelbare tanker gjør du deg? Vel, jeg har gjort mer enn å bare se gjennom den. Jeg har faktisk lest hele rapporten. Jeg synes det var veldig interessant å se hvor grundig metodologien er. Jeg vil understreke det at dette fremstår som veldig seriøst og grundig arbeid. Det er metodologi jeg kjenner igjen fra ulike felt av den type makromålinger i utenrikspolitikken. Vi ser at overgrep knyttet til kristne er klassifisert i fem ulike kategorier. Ni ulike kategorier, fem ulike sfærer. For det er naturlig slik at kristne forfølges også ikke bare fordi, eller ikke fordi de er kristne. Mange kristne lever i konfliktsoner, og det arbeidet som denne undersøkelsen gjør, World Watch List for 2021, er at den siler og finner de menneskene som forfølges på grunn av sin religion. Og dette arbeidet fremstår som tillitsvekkende, og det er på mange måter en dyster lesning som samsvarer også med det inntrykk man får fra et bredere forskningsbilde om situasjonen i verden knyttet til forfølgelse av minoriteter, og i dette tilfellet da religiøse minoriteter. Var det noen av våres funn som overrasket deg? Ja og nei. Etter å ha vært på toppen av de landene hvor kristne har hatt det vanskeligst i lang tid, Nord-Korea, så falt Nord-Korea fra førsteplassen i år, erstattet av et land hvor Norge har hatt et 20 år langt engasjement, Afghanistan. Dette var kanskje ikke overraskende, men hvor raskt overgrep og undertrykkelse har bredt om seg mot kristne, har overrasket meg, tatt i betraktning av at Kabul falt jo i annen halvdel av 2021, så dette har vært en tsunami-aktig bølge av overgrep mot landets utsatte kristne minoritet. I tillegg så vil jeg understreke den svært urovekkende utviklingen vi har sett i et av verdens største land, i India. Hvordan hindunasjonalisme har i enkelte tilfeller slått over i religiøs intoleranse, og hvordan dette også har da gitt seg utslag i både diskriminering, hatretorikk, men enda verre også en svært lang liste med fysiske overgrep mot kristne på grunn av deres religiøse tilhørighet, angrep på kirkesamfunn og på kirker. Dette synes jeg er svært, svært urovekkende, på grunn av at det er en stor og svært gammel kristen minoritet i India, som gjennom hundreårene, tusenårene, har levd i pakt
med de andre religiøse samfunnene i dette landet. Og det er svært, svært nedstemmende å se en slik intoleranse bre om seg i India. Og jeg frykter for fremtiden i India. Jeg gjør det. Hvilke betydning kan eller bør årets funn få for norsk utenrikspolitikk? Norsk utenrikspolitikk er i noen grad tuftet på et engasjement for menneskerettigheter og for verdens nødlidende. Lenge så har det nok vært slik at norske myndigheter har vært svært forsiktige med å velge seg ut ulike minoriteter på religiøs basis. Men jeg må nok si at slik tilstanden er nå, og dette er viktig, rapporten finner at skalaen av overgrep mot kristne ikke på noe tidspunkt har vært høyere enn hva det var i 2021. Det høyeste nivået i løpet av de 30 årene som denne rapporten har blitt gitt ut. Og jeg tror at norske myndigheter må også ta dette inn over seg i formuleringen og implementeringen av norsk utenrikspolitikk. Dette at kristne i mange land er en svært utsatt minoritet som opplever ikke bare den type undertrykkelse man forbinder med autoritære stater, men storskala menneskerettighetsbrudd og forfølgelse. Og dette er noen ting som jeg håper at utenriksministeren vil ta med seg når hun legger ut på reise, og vise at et land som Norge, som har et rykte og troverdighet som en humanitær aktør, følger med på dette. For de fleste stater ønsker å ha et godt internasjonalt rykte, og det å gjøre det klart at det har en pris å tillate den type overgrep som vi nå ser i stater som Nord-Korea, Afghanistan og India, som er de tre verstingene, om jeg kan bruke dette ordet, i denne rapporten. Det er noen ting som jeg håper at utenriksministeren vil ta med seg, og da spesielt inn i den dialogen som vi nå for tiden har med Afghanistan vedrørende bistand og India vedrørende handel. Det var Asle Toje, Ola Bollestad og Abid Raja. Men det er ikke bare politikere og forskere som er opptatt av trosfrihet og forfulgte kristne. Nei, det stemmer. Litt grann i media også. For eksempel når vi så Aftenposten hadde en fin artikkel om Wilmerslisten nå, og både i avisen og på nettet, og vi har andre som er interessert, og de kristne mediene er jo særlig interessert, men det er generelt alt for lite om det her i sekulær presse. Så. Og med tanke på, sånn som vi ser oppslaget fra Aftenposten her, om Afghanistan som det verste landet for kristne, så ekstremt mye vold og så mange rapporter derfra, så fortjener det plassen, Det fortjener en helt annen og større plass, men det er bra at noen nevner det og skriver litt om det. Ja. Vi går mot slutten. Vi gjør det. Men jeg har lyst til å gå litt tilbake til det med politikerne våre, fordi at de har en kjempeviktig og vanskelig jobb. Ja. Og i kontakt med ulike regimer rundt om i verden, og det håndterer trosfrihetsperspektivet. Ja. Jeg tror ikke alle er like bevisst på det. Nei. Men kanskje vi skulle ta og bare be for dem. Velsigne dem og be om visdom inn i dette. En god idé, Linda. Far, vi bare takker deg for at du bryr deg om de som blir forfulgt. Og vi ber også her at du hjelper myndighetene i Norge. Hjelper politikere, hjelper media, hjelper andre med stor innflytelse til å forstå viktigheten av trosfrihet, til å forstå at mange kristne blir forfulgt, og til å finne visdom og innsikt i hvordan de best kan tjene og hjelpe de som blir forfulgt for sin tro, og også de kristne som blir forfulgt for sin tro. Herre, hjelp våre politikere og velsign dem i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Det var det vi hadde i dag. Hvis du vil vise litt mer om hva som skjer, så kan du gå til våre hjemmesider, opendoors.no, og klikke på www.wwl øverst til venstre. Takk for i dag.